Her har vi en som alltid har litt god tid. Jeg jo dermed alltid 5 minutter forsinka, og det pleier jo som regel å gå ganske fint. Bortsett fra når man skal ta tog eller buss, som gjerne går på tid, da. Ja. Det 10 minutter til toget går. Det verste som skjer, er at jeg må ta toget som går 20 minutter senere, og jeg rekker jo fly da også. Det er som om jeg kjører deg til flyplassen, da. Ja, det kan du også gjøre. Men jeg sa liksom at jeg kunne ofre meg å ta toget. Det er jo, vi får jo mer kvalitetstid, da. Ja, om vi ikke rekker det, eller om jeg kjører deg. Om du kjører meg. Skyte med hjelm og briller og alt, så jeg dropper alltid, og så tenker jeg får sikkert ikke rødt øye denne gangen, ikke sant? Det jo øya sikkert lært. Men det heldigvis alltid høyre øye og ikke skyte øye, fordi det hadde vært et stort problem. Men det blir spennende å se hva skjer i morgen tidlig. Er det verre? Er det borte? Ingen vet. Fortsett til selvfølgelig. Og så skal det jo sies at jeg har jo en sponsor som driver med øyne. Thea Loss Duo, eller Thea Nordic da. Og de har jo selvfølgelig produkter som hjelper mot det her. Og jeg har jo stacked opp med det. Men jeg tok jo ikke det med hit for disse 2 dagene, selvfølgelig ikke. Har det allerede når jeg trenger det. Men jeg har jo da mot tørre øyne, for jeg har tørre øyne som jeg sliter mye med. Og jeg har mot allergi i øynene. Og jeg har Thea Loss Duo mot tørre øyne. Så jeg tenker her er det bare å kjøre på med litt av alt. Og se om det hjelper. Og så har jeg noen mer renseprodukter for øyekatar. Det høres sikkert ut. Øyekatar. Men det har jeg da i USA. Now, finally made it to Torino. City center, Besans. Yes. It's correct. Yes. Okay. Biathlon struggles. Yeah. I think now it's... Yeah. Woohoo! Your first meal of the day. 23. Yeah. I think we had a bit of a stressful ride. Lost our pose. Found our weapons at the police station here in Torino. And had a big training session in the airport in Frankfurt, running jogging session. But now we are quite happy to go to Besançon. And I see that you were quite hungry. Just let yourself go, move your feet on with the flowing ride, high, high, high. Set your body free, dance on next to me out in the sky, sky, skipping stones. Refugee, les 40. What did you see? What did you see? Refugee, les 40. How do you see that? Det den seten som ligger i enden av den stilen. Lek, lek, lek. Fransk stjerne. Den følelsen man liksom akkurat har blitt vant til 1800 meter. Og så, nei da. Da skal vi høre den velkjente 2-5-grensa.
Da går det tungt. Oppe på 2,7. Åh, jeg tenker det. Jeg kjenner det i pusten bare å tenke tanken. Det her er da Ida som anbefalte meg dette magiske kameraet. Og forresten, det har jeg glemt å si til deg, Ida. Det var en som la en kommentar på en tidligere vlogg her. Your teammate, Ida Lien. Does she have a boyfriend? Så du må nesten svare. I'm sorry. I'm sorry. Hun har kjæreste. Han er en sann helt. Liten shout-out til Anders. Kjæresten til Ida. Så det. Der er ikke sjans, gutt. Men vi har noen andre singler på laget. Bare sånn FYI. Kommer jeg ned, tenker. Så lager man en kopp kaffe. Kanskje spiser litt grøterester. Og så bare ha grøterestene blitt til. Åh, eplekake. God morgen fra USA. Det er søndag morgen. Jeg går gjennom sentrum. Hele byen sover. Her på et stadion. Det er ganske idyllisk, faktisk. Tusler gjennom fransk lite tett sted på vei til trening. Og vi skal ha intervaller. Og vi skal ha køstafett mot Slovenia. Så jeg vaknet opp i dag og var nervøs. Oi, oi, oi. Det er tungt å gå uten staver. Skal vi se hva jeg har i drikkebeltet der. Kamera, etui. Headset og mobil. Liker å høre på musikk før jeg har røkt. Solfaktor med pomade. Gel til hardøkt, ikke koffein. Her er en tendens å få litt overtrening. Hvis jeg kjører både sukker og koffein, og i dag er det liksom itere opp til terskel. Og da blir jeg for ivrig når man er caffeine hit, liksom. Se her, ja. En liten bit Fox. I tilfelle det røyner totalt på her. Og ja, ikke sant? Litt dopapir. Altid greit å ha. Of being on training camp. Anti back. Ikke sant. Etter boka, Karo. Og se hva Ida har med seg. Hun har jo med seg Sage Fast Low Pro. Som jeg også har. Som er mitt favorittapparat. This baby. Big cup. Small cup. Jeg kan ta en lille. Nei, ikke det bytte inn kopp? Jo, ok, greit. Jeg tenker sånn. Ikke sant. Ingrid, litt trøtt på morgenen. Trenger en gigakopp. Full, eller skal du ha? Nei, det holder ikke. Okay, men da så. Men det er liksom min kopp, så det er på en måte... Her har vi det lille kjøleskapet. Se, det begynner jo å fylle seg litt opp. Vi hadde jo intervaller i dag, og... Da er det på en måte, det er ikke tilfeldig hva, for eksempel i går så hadde vi da torsk og hvit ris, typ fylle opp karbohydratlagrene med ris og torsk som er lettfordøyelig, som er veldig bra å ikke ha liksom en svær sånn kjøttbaby i magen når man skal ha intervall. I dag rett i intervallen, pasta og litt diverse til lunsj for å fylle opp karbohydratlagrene, og så tipper jeg kanskje at i middag i dag så er det sikkert noe sånn
quinoa eller något sån potet eller ett annat som är lite mer sån på något slow carb. Jeg synes jeg ser noen kylling. Er det filet? Filet. Filet er kylling. Ja. Yes. Nei, vi har det godt, ass. Tross alt. Og for de som lurer, jeg nevnte i stedet nemlig før økte dag at vi skulle ha køstafett mot Slovenia. Vi tappte. Det får jeg. Vi var litt høyt oppe, så gikk det litt, sette litt den litt ned, faktisk, etter i dag. Men vi skal få revansje, så. Som Clement Bauer sier, back to the line and practice some more. Knallhard melding fra Slovenia i dag. Og jeg synes de var litt høyt oppe de også, faktisk. Clement Bauer, vent til vinteren. Ok, Karo. Ta oss gjennom måltidsrytmen på samling. Mm. Vi starter jo selvfølgelig med en kopp kaffe. Ja. Det det første man tar på frokost. Ja, hvis ikke så muggen. Hvis ikke er det muggen. Ja. Så er det grøt, bær. Det beste er hvis du steiker litt eple med kanel. Mm. Eller sånne saltbakte mandler. Ikke sant? Da ja. Har du toppingen på plass. Mm. Grøt trenger ikke være kjedelig. Nei, og hvis vi har intervall så pleier det også å være oppkuttet banan. Ja. For liksom ekstra carbs. Ikke sant? Så da er det frokost, god frokost, stikke på økt. Får jo i seg litt bar eller et eller annet der også. Bar, energy sportstick. Energy bars, bananbrød, greiene til ikke. Ja. Oh. Klager ikke på det. Ja, rice. Rice cakes, right? Ja. Ida har begynt å lage sånne, eller hun har ikke begynt da, hun har gjort det lenge. Men vi har fått sånne riskaker som syklistene bruker, og det jo bare, når man på økt, bare går rett i forbrenningsovnen. og så er det jo lunsj. Så er det lunsj, som regel pasta, ris, quinoa, et eller annet kjøtt. Litt skinker, rødklaks. Skinka. Ja. Fransk skinke. Altså, norsk skinke, hva det med det liksom? Det jo hundemat i forhold. Det det beste med å ha samling i Italia eller i Frankrike. Spøttes. Ja. Gode tomater, grønnsaker, salat. Alle i bygda har jo hver sin salat åker. Ja. Så det jo rundt tretiden ish, så det jo snack. Snack for andre økta. Her har man jo snackhylla. Her har vi jo alt fra litt makrell tomat. Vi har nougatti, vi har syltetøy med fra Norge. Essentials. Og så det jo div-nøtter, kakaonibs, masse tahini her. Ja, det jo uendelig med nøtter. Litt roasted seeds. Og så her har vi noen sånne tikkebarer, som da egentlig bare sånn adder- og nøttebarer. Med forskjellige smaker. Masse forskjellige granolaer. Og selvfølgelig litt grønnsakschips. Men det også litt vanlige chips her. Og min hang-up, denne samlingen. Nei, ikke 85%. 90% kakao. Hello, friends. Hey. Ami. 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 J'adore. C'est beau. Saucisson. Saucisson. Just saying the French word, you know. Yes. But you see, oui. At least you know some. Would you? Ok, se her liksom. Det ser jo litt sånn shady ut med sånn blåmerke på blodåren. Men realiteten... Hei, ikke sant? Realiteten at vi fikk antidoping på besøk 2 ganger på under 24 timer. Og de bommet på min blodåre 2 ganger på under 24 timer. Bare prøvde å stikke seg fram for at det skulle komme noe blod ut der. 3 glass, 2 dl tiss, og så da ser det såpass, da ser det sånn ut. Datoen 13. august, og nærmer seg høst, og det sikreste høsttegnet tilbake. Det fleecebuff og shorts, og t-skjortesesong. Favorittsesongen. Skipping star to star, the earth is seems so far when I'm with you.